Ja, da nærmer vi oss seremoniplass. Kom til seremoniplass, folkens, så vi får gitt ut de herlige premiene til hele Team Gundersen, til Morten Langli og oppdretter og hele teamet rundt Iggy BR. Vi kan ta og prate med Morten til å begynne med. Ja, vi ser inn i kamera, holder litt der, så alle kan se hvor glad du er, Morten, for dette må være stort selv for en mann som deg. Ja, dette er det største jeg har opplevd. Det er helt fantastisk. Jeg begynte å grine etter at løpet var i mål. Det er helt utrolig. Jeg er født og oppvokst rett nede i gata her. Har gått her nærmest hver dag siden jeg var 8-9 år på Bjerke sammen med faren min og spilt bonger, eid hester og ja, også at vi kunne klare det her med en av de beste kompisene mine som trener, og Geir Vegard. Og nei, det er helt utrolig. Jeg er rørt og veldig takknemlig. Alt som har vært før dette er verdt alt sammen? Ja, ja. Altså, hesten hadde jo kommet inn til sesongen som derbyfavoritt. Vant på Jarlsberg, lekte med de andre, og så startet han et par ganger i Sverige og var ikke god, galopperte seg bort, og jeg ble litt bekymret. Og sjekket han opp, og det var noen problemer med halsen og litt sånne ting som ikke jeg har peiling på. Men heldigvis, Geir Vegard og hans dyktige stab og Konstanse nede på veterinæreskolen og sånn, de ordnet opp i det. Og så sa jeg til Geir Vegard, nå får jeg bare sitte og kjøre opp i skaven til derby, så skal ikke jeg plage deg eller noe i den perioden. Og så har han satt den i ordning, og det må jeg bare si. Jeg har jobbet med masse dyktige folk i jobben min på TV og ellers, og i livet også, men Geir Vegard Gundersen, altså det er dyktigste mann jeg kjenner. Ikke bare for han er god til å trene, men folk skal vite hvor knallhardt han jobber hver eneste dag for å få de resultatene han har, og jeg er takknemlig som får det å være hest i trening hos han. Og Morten, det er veldig fortjent også, gratulerer så mye. Ja, tusen takk. Morten Langli. Ja, hørte du de ordene som Morten Langli brukte om deg nå, Geir Vegard? Ja, det er stort, og jeg kom til Bjerke 94, og Morten var en av de første jeg ble kjent med her. Så han er vel også grunnen til at jeg ble kalt GV, det var Morten som kom på. Så er det greit å si at du jobber veldig hardt, det forstår vi, men altså denne hestekunnskapen som gjør at du klarer å trene fram din femte derbyvinner? Ja, da har vi to fram Glenn Ord Superb-resepten fra 2015. Jeg har skrevet ned alt jeg gjorde med han den gangen, og jeg har sett mye på de siste 2,5 månedene, så vi var i Lindesberg, jeg kjørte den selv, og jeg ble veldig paff. Magnus hadde forklart meg hvordan han var i løp, men jeg kunne ikke helt forstå det, men fikk kjenne det selv, og da var det å ta et steg tilbake, som jeg ofte sier, for å komme to fram, og alt har stemt, alle som har hjulpet oss kan stå her og prate lenge, og vi dro han skoene for første gang til derbykvalen, og øreproppene ble dratt for første gang i dag. Det er som en bok, alt har stemt, altså. Nå står vi her og han vinner med hals, det er helt fantastisk. På IGBR, han var fantastisk god som treåring også, men ville seg ikke helt i en del av de større løpene, og så får han klaff da i det største løpet det går an å vinne. Ja, det er helt utrolig, men det er hester, det er psykisk og fysisk som skal henge sammen her, og det er på folk og dyr, vi er vel ikke helt på topp hele veien, og det er mye som skal stemme, men i dag var den der vi håpte, det var helt fantastisk. Derbykongen, Geir Vegard Gundersen. Nei, han sitter 200-300 meter på oppe her og ser vel på oss nå, vi er to bak, men vi jobber knallhardt med saken. Rett skal være rett, gratulerer så mye. Tusen takk.
Og Magnus, da, stille her ute, så du ser inn i kamera også. Hvordan var det å kjøre dette løpet her kontra de siste derbyene du har kjørt? Nei, jeg fikk en god start, og jeg følte jeg satt i en posisjon jeg var veldig tilfreds med. Jeg var aldri inne på å kjøre frem når Hans Christian satt der han satt, og jeg hadde god rygg på feileren og den. Og jeg var forberedt på at jeg måtte gå først i treavspor siste runden, men samtidig så var jeg veldig fornøyd med det. Jeg ville kjøre i mitt tempo fremover og visste at jeg hadde en sterk og god S, så kjente jeg i siste sving at jeg fikk bra svar når jeg tok proppa, men samtidig må holde litt inn på ned oppløpet. Men det var utrolig deilig at det satt. Det er mye jobb som ligger bak, og Victor og Lise og pappa og mamma og alt. Men ekstremt moro å vinne et så stort løp for Morten. Det er en av de første som lot meg få sjansen. Jeg fikk kjørt her i Gudvill i kriterier og alt, og har et veldig bra samarbeid med han, så det var utrolig stort å vinne med hans høst. Det skjønner jeg. Startsiden her så ut som Noralf Berlin Breken sa vær så god til Hans Christian Holm, så så det ut som han ombestemte seg litt, og så plutselig ble det veldig tempo. Ja, først så tok han vel bort den andre hesten vi hadde, Ivan Beers, og det var jo synd for den, og etterpå så kjørte de veldig mot hverandre, så det gjorde det bra for oss. Nydelig, gratulerer så mye. Tusen takk. Og da er det Lise Alme og Victor Karlsson som på en måte deler på å ha ansvaret for denne fantastiske hesten. Hvordan er følelsene nå, Lise? Det er helt fantastisk. Ja, jeg har ikke ord. Han har vært litt sånn vanskelig i banen, i hvert fall som treåring noen ganger, Ige. Hatt litt unoter. Hvordan er han å holde på med ellers? Nei, han er en av de snilleste hestene jeg driver med, og ja, han er bare helt fantastisk. Nå har du fått en pokal på deling, da. Ja. Gratulerer, Lise. Ja, Victor, du hadde en fantastisk dag i går med lifestyle, sånn du eier og trener selv til annen i Hoppe Derby, men så kroner du det med å være oppasset for en derbyvinner. Ja, det var veldig bra. Så det er en fantastisk hest. Så helgen, altså septemberhelgen 2020, den vil jeg tro du kommer til å huske for resten av livet ditt. Ja, det er beste helgen i livet. Gratulerer, Victor. Gratulerer, Lise. Gratulerer til Morten Langli, til Magnus Tein Gunnarsen, til Geir Vegard Gunnarsen, og ikke minst da hovedpersonen selv, den firebente Ige BR, som vinner tips til Norsk Tradarby 2020. Og til oppdretter Bjørn Rishaug. Ja da, vi bare klapper og applauderer for årets vinner av tipset Norsk Tradarby, Ige BR, Morten Langli, Geir Vegard Gunnarsen, Magnus Tein Gunnarsen, Lise Alme, Victor Karlsson og Bjørn Rishaug og resten av team Gunnarsen.
tipster. Norsk Travderby 2020 går til Iggy BR, til Magnus Eien Gunnarsen, Geir Vegard Gunnarsen, Morten Langli, Bjørn Risaug, Lise Almog, Viktor Karlsson, Iggy BR.